alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og i dag så jeg her med en produkt vi har brukt opp for, hvilken måned vi? Juni. Dette jo ikke produkter vi bare har brukt opp i juni, men nå er det en stund siden vi hadde en faktisk, og vi har fått samlet opp litt. Og nå vil jeg gjerne kaste det, og da må vi vise det til dere først. Så da bare hopper vi det, og så viser jeg frem hva vi har brukt opp. Det første er shampooen min, den her ble tom i dag faktisk, og det er en Schwarzkopf Gliss Hair Repair Hair Refill Shampoo. Den her er veldig, veldig bra, og så har den en veldig fin lilla farge, som jeg ikke helt kommer over. Så derfor så liker jeg, ikke på grunn av lilla formen, men han er veldig bra. Så da har jeg brukt opp en til av den, nå har jeg faktisk ikke flere av den her, tror jeg. Så, trist. Så har vi også brukt opp favorittsåpa til Pia. Det her er Naturell Almond Care håndsåpe. Den her kjøpte jeg på tilbud fordi Pia er veldig glad i den, og den koster egentlig sånn 50 kroner eller noe sånt. Og 50 kroner for en håndsåpe, det er ganske dyrt. Så vi kjøpte den på tilbud som sagt, og nå er den tom. Colgate Multi Protection Cool Mint munnskyld. Helt tom. Dette er sånn tiende flaske jeg går gjennom eller noe sånt. Men veldig fornøyd med det i hvert fall, så jeg kommer jo helt klart til å kjøpe flere av de her. Så har jeg også brukt opp balsamen min. Garnier Response Honey Treasures. Altså, det var en helt grei balsam, altså den gjorde ikke noe spesielt for håret mitt, annet enn at den gjorde håret mitt lettere å greie gjennom. Det eneste jeg synes med den her, er at jeg synes flaska var litt vanskelig, for det gikk ikke så lang tid før det ble veldig vanskelig å trykke på den. Jeg vet ikke om dere ser det, men han er liksom veldig, han er litt tjukkere her, og så blir han veldig tynn her, og så går han ut igjen. Og det gjorde det veldig vanskelig å få ut produktet, jeg synes liksom jeg slåss så mye med den. Så jeg er ikke helt fornøyd med pakningen, men balsamen var jo helt grei. Så har Pia brukt opp Matrix Total Result So Long Damage Shampoo. Den har også kjøpt seg en til av, for den er hun veldig fornøyd med. Dette er den flaska som vi fikk av Nikita Hair på Charlottenbergs shoppingcenter når vi var der, når vi fikk sånn goodie bag. Så nå er begge de to vi fikk tomme, så Pia har kjøpt en ny, for den var hun veldig fornøyd med. Så har vi brukt opp en dusjsåpe. Dette er Family Fresh So Soft. Denne tror jeg har kjøpt på maksimalt på Svinesund eller noe sånt. Helt grei. Altså, dusjsåpe, den gjør kroppen rein. Så noe mer kan man ikke forvente. Og vi har flere av de flaskene her, for det er alltid sånn tilbud på dem når vi kjøper dem. Så har jeg brukt opp favoritt tørrshampooen min. Dette er Living Proof Perfect Hair Day Dry Shampoo. Jeg har en flaske til av den, for det her er også noe vi fikk fra Nikita Hair på Charlottenberg Shopping Center. Så vi har en flaske til, og heldigvis, fordi jeg er super fornøyd med den her, jeg synes den er kjempebra, den beste jeg har prøvd noen gang. Så jeg er veldig glad for at jeg har en flaske til, og når den er tom, så skal jeg kjøpe ny. Så har jeg brukt opp den siste flaska mi av Yves Rocher Purifying Shampooen min. Åh, den her er så bra. Jeg er så fornøyd med den. Jeg skal holde utkikk, og så når den er på tilbud igjen, så skal jeg kjøpe meg et par flasker, for den her, altså jeg har ikke funnet noe som jeg synes er like bra. Så det er litt trist at han er borte. Så Pia har brukt opp en tannpasta. Det her er Colgate. Pass an, den røde tuben. Det er den tannpastaen Pia bruker, så Pia går gjennom en del av de her. Så har vi brukt opp Schwarzkopf Got to be Guardian Angel Heat Protectant. Vi har flere av de flaskene her, vi bruker en nå også. Og kommer helt klart til å kjøpe den på nytt, fordi det er en av de beste vi har prøvd, og vi er veldig fornøyde med den. Så da kommer vi til å fortsette å bruke den. Så har jeg brukt opp en av tannpastaene mine. Dette er Oral-B 3D White Brilliance tannpastaen. Som dere ser så er det ikke mye igjen av den, den er helt skorst. Jeg tror faktisk jeg har en som jeg holder på med nå som bare har ett bruk igjen eller noe sånt. Så det kunne egentlig vært to sånne med her. Så har jeg også brukt opp den kremen her. Dette er The Body Shop Vitamin E Aqua Boost Sorbet. Den har jeg kjøpt med nye. Jeg var kjempefornøyd med den kremen her. Så når vi var på, hvor var vi? Tanum-senteret i Sverige. Så kjøpte jeg meg nye. Enda en håndsåpe. Palmolive Naturals Ultra Moisturizing with Olive Milk. Igjen, gjør hendene rent, så det er ikke så mye å si. Det er ikke akkurat en sånn såpe vi holder på med nå, men det er en palmolivesåpe vi holder på med, så vi kommer til å fortsette å kjøpe palmolivesåpe. Så har både jeg og Pia farvet hår i det siste, så vi har brukt opp to av disse balsamene som følger med der. Vi har brukt opp en Garnier Nutrisse Cream Conditioner,
Og vi har brukt opp en L'Oreal Paris Excellence Cream. Så bort med den. Men den er veldig bra, den balsamen som følger med sånn hårfargingsting. Så Pia har brukt opp en EOS Lip Balm. Dette er en mintgrønne. Jeg husker aldri hva lukta er, eller om man har noen navn eller noe sånt. Så har vi også brukt opp en pakke med sånn ansiktsservietter. Dette er Harmony renseservietter. Og den fjerner sminke, og det er det vi har brukt den til. Helt grei. Vi har en del sånne sminkefjerningsservietter som vi kan bruke før vi kommer til å kjøpe den nye. Men den her gjorde jobben sin, så det kan godt hende vi kjøper den her igjen. Så helt til slutt så har Pia brukt opp Number 7 Lift & Luminate Day Cream. Både jeg og Pia har nå brukt opp hver vår dunk av den her, og den er veldig bra, men den er litt på den pricey siden. Så jeg vet ikke om vi kommer til å kjøpe ny, for vi har en del andre kremer vi kan bruke først. Men hvem vet, hvis vi ser den på tilbud, så kanskje vi tar med igjen. Det var de produktene vi har brukt opp nå den siste tida. Gi denne videoen her en tommel opp hvis dere liker sånn type videoer. Vi fortsetter å vise dere hva vi har brukt opp og fortelle hva vi syns om det. Vi abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi legger ut 2 videoer hver dag. 1 hovedvideo og 1 vlogg. Og så sier vi bare tusen takk for at du så på, og så snakkes vi. Ha det!